Workshop Bemanning er Norges største bemanningsspesialist innenfor bygg og anlegg. Vi er en landsdekkende virksomhet med kontorer i Alta, i Trondheim, i Sandnes og i Oslo. Det betyr at vi kan levere dyktige håndverkere der våre kunder trenger det. For medarbeiderne våre betyr det at de kan bli sendt på spennende oppdrag i hele landet, og det er noe som vi vet de setter pris på. I 2011 kjøpte Workshop Bemanning opp MK Montasje og Mesterjobb. Det betyr at vi fikk tilført masse ny kompetanse. Vi fikk regional tilstedeværelse i Norge. Vi kom inn på mange nye spennende prosjekter, og ikke minst fikk vi mange nye dyktige medarbeidere. Vi har fokusert på å beholde styrkene til de tre selskapene når vi nå har slått oss sammen. Vi arbeider i dag med mange av landets fremste entreprenører. Og noe av årsaken til det, tror vi, er at vi jobber kun innenfor bygg og anlegg. Det er dette vi kan. Resultatet blir bedre planlegging for begge parter, slik at håndverkere med rett kompetanse kan leveres til rett jobb til rett tid. Vi vet at god bemanningsplanlegging er avgjørende for å få god lønnsomhet og sikkerhet i prosjektene. Og vi prøver å ligge i forkant av prosjektene, så vi kan gjøre så god planlegging som mulig sammen med kundene våre. Vi vet samtidig at det ikke alltid lar seg gjøre å planlegge for alle uforutsette ting, og da er det også viktig at vi kan eventuelt levere på kort varsel, og det kan vi. Workshop Bemanning er hele tiden på jakt etter nye dyktige håndverkere med erfaring innenfor bygg- og anleggsbransjen. Hos oss har alle ryddige ansettelsesforhold, god lønn, tilbud om gratis språkopplæring og en intern kontaktperson som kjenner dem. Vi er opptatt av at våre medarbeidere får utvikle seg, og vi arrangerer, avhengig av behov, ulike kurs innenfor for eksempel førstehjelp, HMS, varmearbeider og gipsmontasje, bare for å nevne noen. Ellers så har vi tariffavtale med Fellesforbundet for å sikre våre ansatte gode og trygge vilkår. Og vi også har en veldig god dialog med de tillitsvalgte. Vi har arbeidet hardt for å komme dit vi er i dag, og vi vil fortsette å jobbe målrettet for å skape lønnsomhet i våre kunders prosjekter, og å gjøre bedriften til en stabil og sikker arbeidsplass for våre medarbeidere. Workshop Bemanning er i dag en komplett leverandør av bemanning innenfor alle områdene innenfor bygg og anlegg. Det håper vi at kunder og flere nye medarbeidere får dra nytte av oss i fremtiden, slik at vi sammen kan skape gode resultater og økt konkurransekraft.